Det var kille. Tästä oli monta peräkkäin. Sarja tuli. Ei voi. Fram med kamera, ja. Ser du ut? Jeg har troa på Kristin. Det er jo jævlig langt, da. De kommer sikkert ikke før. Jeg kommer dronen, da. Det er jo ingen av de som på en måte har begynt å... Ai niin ottaa kato se ilmakuvaa tuolla vehkeellä. On nykyään jo. Burde se de på den sida der. Joo, ne on 35 sekuntia vetänyt, eikä vieläkään tässä muuttumassa. Ja, det er bilen, og så kommer jo de... Der. Joo. Sigrid! Det er Sigrid! Kom igjen, Sigrid! Hei, Sigrid! Kom igjen, Nicolina! Heia Solveig! Kristin tar det. Det blir jo kaos her. Nå begynner det å bli litt sånn slow-mo. De kommer seg ikke frem. Før siste man passerer her, så er jo aldri mann halvveis i starten. Du tager han alltid huvudet med mig. Hvis jeg ser på beina dem, så føler jeg at de tryner. Fy faen i helsike. Täällä on just tällä tuulettaa, niin kun pääsee kuvaan. Er det 16? Tuulet, jos 952 tuulettaa oikein urakalla. Tror du skal gifte seg, eller? Se on varmaan menossa naimisiin. Hyvä Kaisa! Oh, Jesus Christ. Nå må folk ha kommet seg forbi det. Det er bra vi er ute. Den trenger hun ikke. Heia! Heia Konrad! Heia Konrad! Er det den t-skjorta der nå? Hva? Er det hun? Ja, det er sånn 4 kraftens damer.